Da skal vi gå igjennom øving 2, og vi tar det punkt for punkt nedover. Først skal du lage et oppsett som vist. Første gang skal du ikke tenke på formlene, kun på utformingen. Tydelig overskrift og fornuftig format. Og ved vanlig bruk er det kun celle A3 til DNI som bruker av regnearket skal fylle ut. Det vil si at det grunne området her skal være åpent. Og da vil det si at vi skal markere det området. Høyreklikk, formater, gå på beskyttelse, og den skal være blank. Videre så er det i A3 til A9 skal du kun velge navn fra liste med navnene som står her. I B3 til B9 skal det kun være mulig å velge skadetype fall, elektrisk og kjemisk fra liste. I C3 til C9 skal det kun være mulig å velge blant januar, februar og mars. Og i D3 til D9 skal det kun være mulig å skrive inn heltall mellom 0 og 30. Og for å lage de listene, så først markerer vi dem med navnene. Går på datavalidering, tillatt liste og legger inn kilder I3 til I7. På skadetype, på samme måte, markerer, går på datavalidering, tillatt liste. Det må vi skrive inn manuelt med semikolon mellom. Og det samme også på månedene. Liste og skriv dem inn manuelt. Når det kommer til fraværsdagene, så er det det samme. Markere datavalidering. Vi tillater heltall mellom 0 og 30. I E3 til E9 så skal vi ha en form for å slå opp navnet på avdelingen den som jobber ifra. Så her. I F så skal du ha en form for å slå opp alderen, og i G skal vi slå opp kjønn, altså de tre her. Avdeling, alder og kjønn. Og det gjøres ved den velkjente formen finn rad i alle tre. Og da kan vi se at vi søker på navnet. Matrisa er den her. Og for å finne avdelingen så bruker vi kolonneindeks. Da ble jeg avbrutt et litt øyeblikk. Men ja, jeg har kolonneindeks 2 fordi avdelingen står i kolonne 2 i matrisa. Og likens på alder. Vi søker på grunn av navnet i samme matrisa, men vi har kolonneindeks 3 fordi alder er i tredje kolonne. Og kjønn, akkurat samme. Vi søker på grunn av navnet i samme matrisa, men nå har vi kolonneindeks 4, siden kjønnet står i fjerde kolonne. Så har vi i D10, så skal vi beregne antall fraværsdager totalt. Og i D11 skal vi slå opp gjennomsnittlig fraværsdager per skade. Altså de to der. Og i D10 så er det jo en enkel summer. Da får vi totalsum av fraværsdager, og i snitt så er det lik gjennomsnitt. Da får vi gjennomsnittet av alle de tallene. Det går også an å ta summen delt på antallet, men vi bruker da lik gjennomsnitt. Og i C14 til C16 så skal vi ha formler for å beregne antall skader per måned. Det er da de her tre. Så først skal vi ha det hashtag-symbolet betyr antall. Så vi skal ha antall skader i januar, det vil si at vi skal ha antall hvis det der er januar. Så antall hvis, området der, og Jan. Og da er det viktig at de skriver Jan med stor J hvis de har skrevet det med stor J her. Eller liten hvis de har skrevet det med liten. Så samme i februar, men da skriver vi da feb. Og samme med mars. Så antall hvis det området der er mars. I C17 så skal vi beregne gjennomsnittlig alder på kvinner som har
skadet seg. Altså vi skal snitte alder, hvis det er kvinne, for alle her er jo skadet. Så vi bruker gjennomsnitt hvis. Så hvis det her er K, og da skriver vi K enten med store liten bokstav, alt etter hvordan de har skrevet det her. Så det her er kriterieområdet, det der er kriteriet, og det der er området vi skal ha gjennomsnitt av, altså alder. I C18 skal vi beregne fallskader i februar. Så der skal vi ha to kriterier, altså både fall og februar. Da må vi ha antall hvis satt. Og første kriteriet er skadetype, som skal ha kriteriet fall. Andre kriterieområdet er måneden, som skal ha kriteriet februar. Og i 19 så skal vi ha antall fraværsdager, altså sum fraværsdager for alle skader med 3 eller færre fraværsdager. Og i C20 skal vi ha sum fraværsdager for alle med flere enn 3. Så summer hvis, eller summer hvis sett. Vi skal summere hvis noen av cellene her er mindre enn eller lik 3. Og det er det to som er, det er 1 og 2, og selvfølgelig de to med 0. Og til sammen så blir de 3. Og i og med at det var 20, så skal vi få 17 her. Da bruker vi også summer hvis, eller summer hvis sett. Hvis verdien her er over 3, så skal de summeres. Altså 8, 5 og 4 skal summeres. Og da får vi 17. Og så var det pivotdiagram som viser antall fraværsdager per måned og avdeling. Og det ser da slik ut. Og da skal vi ha med måned, fraværsdag og avdeling. Måned skal der, og avdeling skal her. Så skal vi ha sum av fraværsdager. Altså antall fraværsdager. Og så skal vi også vise antall skader. Så vi har fraværsdager på ene, og vi har skader på den andre. Så på den ene så har vi fraværsdager. På den andre så har vi antall av fraværsdager. Det vil si hvor mange ganger har det vært dager med fravær. Sum, da er det hvor mange dager totalt, mens antall er det hvor mange ganger det har vært fraværsdager. Fortsatt avdeling der og måned der. Og det siste var at vi skulle sikre at det for en vanlig bruker kun er mulig å endre innhold i cellet A3 til D9, og det visste jeg i sted. Så når det er gjort, når vi markerer her og øreklikk, formater og sørger for at den er blank, så det ser gjennom beskytt ark og passord 1, 2, 3. Og den oppheves på samme måte. Så det er oppgave 2. Her er det et bilutleiefirma. De har bilkategorier som tilhørende døgnpris, antall kilometer inkludert, og prisen for hver kilometer du kjører over den inkluderte per døgn. Det er også forskjellig pris om du henter den i Kristiansund og leverer den i Molde, for eksempel. Og så er det en rabattgrense på 25 år. Er du kvinne, så får du også rabatt. Er du over 25, da får du den rabatten på 30%. Så har du også en annen rabattgrense hvis du leier for et beløp høyere enn 2000. Så
så får du 20% rabatt. Er du under, så får du 10%. Så først så skal du lage et passende oppsett. Og i B4 skal du kunne mulig velge i en liste fra D5 til D7, som er kategori A, B, C, altså bilkategorien der. I B5 til B6 skal du kunne mulig å velge sted fra D11 til D13, altså de der. Og i B7 skal du kunne velge blant annet til kvinne eller mann. Så står det utfør kommando for å sikre at virkemåten blir som beskrevet. Det vil si at du skal lage de, eller skal sørge for at det kun er mulig å velge de alternativene. Det vil si at dere skal lage en liste. Så i B4 lage liste på samme måte som før, liste der, og kilde D5 til D7. Og så var det B5 og B6. Ups. Samme der, liste fra D11 til D13. Og i B7 skulle vi være mellom kvinne og mann med semikolon. I B15 så skal vi slå opp døgnprisen. Altså her. Det resten her skal da skrives inn. Fødselsdato, når du leier bilen, når du leverer den inn, hva var kilometerstand når den ble leid ut, og hva var kilometerstand når den kom tilbake. Så vi skal beregne en døgnpris, og vi skal beregne antall kilometer kjørt. Og døgnprisen, den finner vi ved å bruke finnrad, søke etter bilkategorien i den matrisen her, kolonneindeks 2, fordi døgnprisen står i kolonne 2. Utkjørt distanse, det er rett og slett bare kilometer inn minus kilometer ut. I B17 skal vi beregne antall påbegynte døgn. Og her var det mange som fikk 4, noe. Her må vi da bruke avrund opp. For vi skal beregne hvor mange døgn som er påbegynt. Når du avrunder opp, og det er egentlig bare 4,5 døgn, så vil det rundes opp til 5. Og da må du huske på å ha med 0 på slutten her, som er antall siffer. Altså antall siffer bak komma. I tillegg så står det kilometer bak de to, og det står år bak den. Og det gjør vi på formaterceller, tall og egendefinert, 0. Backslash, mellomrom, og så skriv enten kilometer eller år. Den som har år, der er det 24,8. For å få til det, så må de skrive 0,0. Det bestemmer hvor mange tall som skal være med bak komma. Vil du ha to tall, så skriver du 0,00. Så i B18 skal vi beregne eventuelle kilometer kjørt over det som er inkludert. Så kjenner vi et eksempel at i eksempelet her så er det inkludert 150 kilometer per døgn. Med 5 døgn leietid er det da 5 ganger 150, altså 750 inkludert. Det er kjørt 1000, og dermed er det 250 over det som er inkludert. Så skal vi sette inn en formel for det. Og den kan være litt skummel. Men det som står her er altså hvis utkjørt distanse er større enn antall påbegynte døgn gange kilometer inkludert, altså søk etter biltypen i matrisa kolonne 3, vi ganger altså antall påbegynte døgn med det som er inkludert for biltypen. Så hvis det vi har kjørt er større enn det som er inkludert for biltypen for 5 døgn, så skal vi ta det som er ukjørt, altså utkjørt distanse minus det som er inkludert ganger 5 døgn, eller antall døgn.
Og hvis ikke 0. B16 minus B17, da får vi da den 250 som var vist i eksempelet. For B17 finner jo da den 5 ganger 150 som var beskrevet i oppgaven. Og hvis utkjørt distanse ikke er større enn det som er inkludert, så vil jo svaret bli 0. Og så i B19 skal vi beregne sjåførens alder når fødselsdato er satt inn i B8. Her kan det være litt forvirring, for instinktivt så er det lett å bruke utlevering eller innleveringsdato når du beregner årdelen. Og grunnen til at det er brukt i dag, er for at dette er en gammel eksamensoppgave som mest sannsynlig gikk 29. mai et år. Men i hvert fall er lik årdel, også i dag eller den innleverte datoen. Og så sluttdato, fødselsdatoen til sjåføren. Det går også an å gjøre dem omvendt, at du har startdatoen her og sluttdatoen som i dag, eller innlevert dato 10. Og så, kvinner får rabatt med satsen i E17, og B20 skal da vise andelen som kvinner skal betale. Så står det også at i eksempelet med 20% rabatt blir andelen 0,8, altså 1 minus 20%. Og i E18 så får personer over 25 år en rabatt. Det vil si at de som er over 25 skal ha aldersfaktor 0,7, og de som er yngre skal ha faktor 1. Så kvinnefaktor er da hvis kjønnet som er valgt er kvinne. Alt etter hvordan de har skrevet kvinne i den cella her, med stor eller liten k. Så hvis B7 er kvinne, så skal det være 1 minus rabattsatsen, hvis ikke skal det stå 1. Så hvis jeg endrer den her til mann, så står det 1 der. Da får ikke den personen kvinnerabatten. Og det samme på aldersfaktoren. Så hvis sjåførens alder er større enn eller lik aldersgrensa, så skal den ha rabatt. Hvis ikke skal den ikke ha rabatt, og da blir faktor 1. Så hvis jeg endrer datoen her til 1994, så kommer aldersrabatten inn. I B24 skal vi beregne grunnprisen som er gitt ved antall leiedøgn ganger døgnprisen. B25 skal vise hvor mye skal betales i kilometer til legg. Og der antall kilometer over skal være allerede utregnet i B18, som vi gjorde oppi her. Da her har det skjedd noe rart. Men den enkle måten å regne ut det her på er å ta påbegynte døgn gange døgnpris. Det som står i løsningsforslaget er påbegynte døgn gange finne rad og så bilkategorien og hente døgnprisen derifra. Og så er det kilometertillegget. Så hvis vi har kjørt over inkludert kilometer, altså hvis den cella er større enn 0, så skal vi ta den cella gange
prisen per kilometer over for den biltypen. Altså vi må ha B18 ganger Finnrad, og så må vi søke etter prisen for biltypen. Og hvis ikke, så skal det da stå null. Så hvis jeg endrer den her til 1500, så får vi null i kilometer tillegg. Vi har null i kilometer over. Så kommer vi til stedstillegget, altså i B26. Hvis vi leverer bilen en annen plass enn den er utleid. Og her bruker vi indeks og sammenligner, sånn som vi gjorde i timen med den pristabellen. Så vi har en matrise der, der prisene står. Radnummer. For å finne radnummer så brukte vi sammenligne. Og da skal vi finne Ålesund i hvor den utleverer. Og kolonnenummeret, da skal vi finne Kristiansund i hvor den leveres. Og da vil den finne kryssningspunktet mellom de to. Og det er 100. Så hvis jeg endrer det der til Molde, så blir det 150. Og så har vi samlet kvinne- og aldersfaktor. Og her står det også hvordan dere skal gjøre det, at det er produktet av B20 og B21. Og så skal vi ha formen for beregnet pris i B28. Så kvinne- og aldersfaktor er rett og slett bare å multiplisere de to. Og totalt hittil, da er det summen av de tre, i en parentes, gange rabatten. Og så er det den rabattsatsen. At det er over 2000, så får du 20% rabatt av det over, og 10% av det under. Og det skal vises som negativt tall. Det gjør det ikke her, men hvis jeg skriver minus foran, så får jeg det som negativt tall. Ja. Så hvis det beløpet der totalt hittil er større enn rabattgrensa, så skal vi ta beløpet minusgrensa gange 20% pluss rabattgrensa gange 10%. Hvis det ikke er over 2000, så skal vi ta det beløpet her gange rabattgrensa på 10%. Og siden jeg nå gjorde den der negativ, så vil det også bli feil her. Da må vi plusse i stedet. I tillegg så noe som ikke stod i spesifikt i oppgaven er A24. Her står det 500 av 500 kroner. Hvis jeg endrer biltype her nå til A, så står det 5 døgn av 400 kroner. Altså den endrer seg etter hvilken biltype vi velger. Og det gjøres med kjede sammen. Med B17 og B15 og tekst før og etter. Så har vi oppgave 3. Det var en solver-oppgave. Vi har to produkt. De bruker en viss tid i hver avdeling. Begge må gjennom begge avdelingene. Og hver avdeling har forskjellige tilgjengelige timer. Vi har et overskudd per produkt. Og så skal vi lage et regnestykke som beregner maksimalt overskudd. Og bruker skal kunne endre den tida som er inne i her, altså hvor lang tid hvert produkt bruker i hver avdeling. Skal vel også egentlig kunne bruke eller kunne endre tilgjengelig og overskudd, men
I oppgaven her så er det du skal kunne endre tidspunktet for å beregne en ny verdi. Og det viste overskuddet ikke det maksimale, det skal vi finne å bruke problemløsning. Her er også en gylden mulighet til å øve dere på å lage en makro og legge inn en trykknapp for å gjøre det her enklere for brukeren. Det står ikke i oppgaven. Så den vil til slutt få et overskudd på 84 000. Det første vi må gjøre når vi skal ha en problemløser er at vi må legge inn formler i celler for overskudd, som er overskudd ganger produkt pluss overskudd ganger produkt. Og antall timer brukt er da timer ganger antall produsert pluss timer ganger antall produsert i begge to. Og det er de formlene de trenger. I tillegg så står det timer i cella, men det skal ikke skrives inn, for da går det ikke an å regne med dem. Og da er det samme som med kilometer og år i stad. Høyreklikk, formater celle og legg inn egendefinert. Sånn. Så skal vi se på problemløseren. Der har vi målcella F4. Det er et maksimumsproblem, for vi skal ha maks overskudd. Variabelcellene er X og Y, som er antall produsert. Og overskuddet er ved produksjon er 1000 for den, 1200 for den, og bedriften produserer et antall X av P1 og antall Y av P2. Altså de der, det er dem solveren skal finne for oss, altså variabelcellene. Vi har begrensninger at de må være større enn lik null, altså ikke negativ. De to kan sløyfes ved at de huker av den der. Og så har vi at timer brukt i avdeling A skal være mindre enn lik tilgjengelig, og timer brukt i avdeling B skal være mindre enn lik tilgjengelig. Trykker på løs og får opp den her, eller noe lignende i Mac også. Så var det oppgave 4 som gikk litt på statistikk. Der skal du legge inn den tallserien der i Excel i en kolonne. Den skal kopieres i neste kolonne og sorteres i stigende rekkefølge. Og alle data skal midtstilles. Og det er de jo ikke gjort her da. Så først så skal de finne funksjoner under funksjonsbibliotek til å finne observasjoner gjennomsnitt, standardavvik, mediantypetall og så videre. Og til slutt så skal de bruke statistikkverktøy jeg gikk gjennom i en av timene. Det står også å regne ut kvartilbredden. Det er ikke gjort i løsninga, og jeg er også litt usikker på hvordan man gjør det. For jeg er ikke noen statistikkekspert. Men først så legger dere altså inn vekten her, og for å få sortert dem, så markerer de sorter fra minst til størst. Så jeg kan ta fra sånn. Da er de fra størst til minst, og så sorter fra minst til størst. Så sånn gjør de det. Her er beregninger med funksjoner som de finner under formler og statistikk. For eksempel gjennomsnitt. Vi har min, vi har størst, som var maksen. Standardavvik. Og så videre. Og så har vi den statistikkfunksjon som vi bruker. Det tillegget som egentlig skal ligge der, som er blitt borte.
märker det. Men det är i vart fall den som heter analyseverktøy, hvis den ikke har flyttet på seg. Da har jeg fått igjen dataanalysen min. Da skulle jeg bruke deskriptiv statistikk. Og inndataområdet blir vekta. Og så velger vi et utdataområde. Velger minst et ja, sammendragsstatistikk, selvfølgelig. Da får vi opp den her. Gjennomsnitt og standardfeil og median og modus. Så har vi KFM. Det er frekvenstabell og stolpediagram. Og det er det totale som har registrert antall og varighet av alle opptall på det siste året. Altså, det er 419 som har vært i en dag, 305 som har vært i tre dager, og så videre. Og de vil ha den data fremstilt i tabell og diagram på den måten her. Vi skal ha kumulativ frekvens, relativ frekvens og kumulativ relativ frekvens. Så først legger vi inn den dataen med antall døgn og frekvensen som står i oppgaven. Og summen av dem, så har vi kumulativ frekvens. Og kumulativ er bare at du legger sammen for hver dag. Så to døgn, da er det jo ett døgn pluss to døgn. Tre døgn, da er det den kumulative for to døgn pluss det som står for tre døgn. Og sånn legges de da altså på videre nedover, altså det er kumulativt. Så førsten er alltid den, den nesten er den pluss den neste, og så videre nedover. Så har vi relativ frekvens. Det er frekvensen delt på summen, hele veien nedover. Så har vi kumulativ relativ frekvens som skal totalt bli 1. Og det er da den relative frekvensen lagt sammen på samme måte som kumulativ frekvens. Og så har vi diagrammet. Det skal lages ut fra frekvenstallet. Så da får vi antall døgn, og så ser de også hva som er mest typisk. Og det mest typiske er jo at noen blir i to døgn.